7 uker er den her. Det er lørdag 17. oktober. Og den var 7 uker i går. Herlighet, det nærmer seg for de skal dra. De begynner å hente her av de nye eierne sine. Alle blir hentet. Olderdal, Finnsnes, Hammerfest og Letnes. Store de blir. Den største er han Leon, eller han Avalon, han var 1810 i går. Så han blir sikkert over 2 kilo for han far herifra. De er nydelige, alle sammen. Veldig søte. Veldig tørre øyne har de også.